På havets bunn står skutene ved svære, svarte sand. Manetene pusser rutene og bruker dem til speil. Men stakkars torskesnutene, de tar bestandig feil. De gamle, kloke krabbene tar panserskjorte på og digre klør på labbene når de skal ut og gå. Men kommer enda stappende, forsiktig og på skrå. Det er så godt, så susende i havets røde trær, når vannet kommer brusende og hugger til for her. Da kryper sneglerusene i ly på sine knær. Men aller dypest nede gror et ensomt musselskjell. Der var den største perlehor, alene med seg selv. Og du skal få et eventyr om den en annen høy.